Tallet er Eulers tall. Her ser vi Eulers tall skrevet ut med mange desimaler, og her ser vi også hvordan Eulers tall er definert ved en grenseverdi. La oss se litt nærmere på dette. Eksempel: kontinuerlig kreditering. Anta at vi setter inn K0 lik 1 krone i banken, det vil si vi har innskudd på 1 krone. For enkelhets skyld, la oss anta at renta er 100%, altså 1, og at renta krediteres Marius ganger i året, og da slik at renten justeres til 1 over m for hver periode av de m-perioder. La oss se på det at vi har et år her, og vi deler inn året i m, sånne perioder som dette her. Så vi har ett år og deler inn det i m antall perioder. Så renten krediteres m ganger i året for slutten av hver periode. Hvor mye kapital KM1 har vi satt inn ett år dersom vi renten krediteres m ganger i løpet av året? Hva blir kapitalen K uendelig av 1 når grensen m ganger uendelig, altså når vi deler inn året i uendelig mange perioder? Løsning. Renteformelen i ligning 5-8, som er renteformelen, sier at dersom man setter inn kapitalen K0 i banken ved starten av år 1, så vil kapitalen etter ett år vokse til K av 1 etter ett år her nå, men her har vi også bare delt inn i en periode. Så hele perioden er ett år. Er K1, 1 pluss R opphøyd i første. Som sagt, vi har ett år. Så setter vi inn tallet at K0, det er jo 1 krone. Vi sa også at renta var 1, altså 100%, som er 1. Og da får vi 2 kroner etter ett år. 2. Dersom renten krediteres m lik 2 ganger i året, så vil renten bli halvert for hver periode, det vil si renta halve, og renta her var jo lik 1, så da blir det en halv. Kapitalen K2 av 1 vokser da til. Altså, vi er fortsatt sånn at vi har bare ett år, men det vi nå har gjort, det er å delte inn året i 2. Derfor den lille 2-tallet. Da har vi K0, og så har vi som er innskuddet, som er 1 pluss renta, men renta sa vi jo nå var en halv. Renta krediteres 2 ganger i året, altså i andre. Da setter vi inn tallene, som er 1 på innskuddet K0, og så er det 1 pluss renta en halv, og da får vi 2,25. Romertall 3. Dersom renten krediteres m lik 3 ganger i året, så blir renta justert for hver periode, slik at vi får renta tredjedel, som er 1 tredjedel, siden renta er 100% eller 1 om du vil. Kapitalen K3-1 vokser da til. K3-1 som er altså fortsatt sånn etter ett år, men året deles inn i 3 perioder. Det er da innskuddet, 1 pluss renta, ifølge renteformel, og renta er her da, en tredjedel, og så deles året inn i 3 perioder. Så setter vi inn da at vi har 1 krone i innskudd, og så bruker vi kalkulator og regner ut dette, og får 2,37. Romertall 4. Dersom renten krediteres 4 ganger i året, så blir renta justert for hver periode, altså vi får R fjerdedeler, som er 1 fjerdedel, siden renta er 1. Kapitalen etter ett år, dersom vi deler inn året i 4, vokser da til. K4, fortsatt ett år, men året deles inn i 4, er K0
1 pluss en fjerdedel opphøyd i fjerde, for vi har fire perioder. Sett inn for at vi har 1 kroner i innskudd, regner ut kalkulator og får 2,44. Romertall 5. Dersom renta krediteres M ganger i året, så blir renta justert for hver periode til R mtedeler, altså 1 mtedeler siden renta R er lik 1 her for enkelhets skyld, som nevnt tidligere. Kapitalen etter ett år, når vi deler inn året i M-perioder, vokser da til. Kapitalen etter ett år, når vi deler inn året i M-perioder, er innskuddet ganger 1 pluss renta opphøyd i mt, ifølge renteformelen. Og så setter vi inn da, for vi har 1 krone som innskudd, så vi setter inn bare 1 der. Så dette er den generelle formelen for renta etter ett år, når vi deler inn året i M-perioder. Hva skjer i grensa når Marius M går mot uendelig? La oss ta en kikk. Romertall 6. I grensen når M går mot uendelig, altså vi deler inn året i uendelig mange perioder, så blir dette det vi kaller eksponensialfunksjonen. La oss se. K uendelig av 1, altså kapitalen etter ett år, dersom vi deler inn året i uendelig mange perioder, er K0 gange grenseverdien når M antall perioder i året deles inn i uendelig antall perioder, er dette uttrykket som vi så fra forrige slide, når vi tar grensen M går mot uendelig, sånn som vi sier her. Dette tallet her er et spesifikt tall, og det kalles E for Eulers tall. Og når vi setter inn da, kapitalen lik 1 krone, så blir det 2,7 kroner. Hvor Eulers tall E kalles den grenseverdien her, og som er altså 2,7, 1828, 1828 og så videre, med mange desimaler. Sånn som vi så i den aller første sliden i denne videoen her. La oss rekapitulere hva vi har gjort i disse 6 foregående stegene. Når vi delte inn året bare i en periode, så fikk vi etter ett år, når innskuddet var 1 krone, så vokste det til 2 kroner. Dersom vi delte inn året i to, så vil kapitalen etter ett år bli 2,25. Hvis vi deler inn året i tre perioder, så vil kapitalen etter ett år bli 2,37 kroner. Og hvis vi deler inn året i fire perioder, så vil kapitalen etter ett år bli 2,44 kroner, og så videre. Legg merke til den tendensen nedover her. Når M-en øker, så øker det tallet her, men det ser ut til å gå, øke med mindre og mindre, og det nærmer seg et tall når vi deler inn året i flere og flere perioder. Spesielt om vi deler inn i uendelig antall perioder, sånn som vi sier her, så vil det tallet her, 2,44, gå nærmere og nærmere, det tallet der, 2,7. Det er det tallet vi vil komme nærmere og nærmere når vi deler inn året i flere og flere små perioder. Og dette tallet her, som er 2,7, det kalles Eulers tall. Og det er like viktig i matematikken som for eksempel pi 3,14. Tallet er Eulers tall. Setning. Eulers tall er. Eulers tall E kan bestemmes som en grenseverdi. Denne grenseverdien er, når i stedet for M, da, så har vi kalt det bare X, og så er det 1 pluss 1 over R i XT, er lik E, og det tallet er 2,7, 1828, 1828, og så videre. Dette er definisjonen av Eulers tall. Tallet E, Eulers tall. La oss prøve å visualisere den grenseverdien fra forrige slide, som var denne grenseverdien. Og la oss bare prøve å se på denne der som en egen funksjon, og se på den f av m, som er lik 1 pluss 1 over m, opphøyd i mt. Og la oss prøve å generalisere den, der m blir nå et reelt tall, og kaller den bare f av x, der x nå er reell. Og vi får da 1 pluss 1 over x opphøyd i xt. Så la oss prøve å se på denne her nå.
og plotte den som funksjon av x. Da får vi den blå ligningen her nå. Så la oss teste litt og se. Om vi nå har noe, og her er x er lik antall perioder som vi deler inn året i. Hvis vi deler inn året i null perioder, så er vi der. Det er jo innskuddet vårt, bare 1 krone. Hvis vi deler inn året i en periode, så får vi her 2 kroner. Det var jo det vi så tidligere. Altså, vi ser her at hvis vi deler inn året vårt i en periode, så får vi 2 kroner. Da hadde vi formelen K1 av 1 var lik 1 pluss, om du vil, 1 entedel i første, og det er lik 2 kroner. Så hvis vi deler inn året vårt i to perioder, da fikk vi deler inn året vårt i to perioder, da fikk vi 2,25, for da fikk vi akkurat det samme her, bare at vi fikk 2 der nå, og fikk opphøyd der i 2, og den der halve, og da fikk vi 2,25. Med andre ord, hvis vi deler inn året vårt i to perioder, så fikk vi 2,25, det ser vi stemme. Så hvis vi deler inn året vårt i tre perioder, da fikk vi 2,37. Hvordan fikk vi det? Jo, da har vi tre perioder der, og vi delte på en tredjedel, og vi opphøyer i 3. Da fikk vi 2,37, og når vi ser det etter tre perioder her nå, så får vi da 2,37 der nå, og så videre. Så hvis vi deler inn året vårt i fire perioder, så får vi da 2,44 av samme grunn. Vi deler inn året vårt i fire perioder, vi får en fjerdedel av renta, vi får fire perioder av renta for, og vi får altså 2,44. Så hvis vi deler året vårt i fire perioder, så får vi da 2,44 kroner ved årets slutt. Og da ser vi liksom tendensen her. Hva som er tendensen hvis vi har da K av her nå i mt av 1, så får vi da formelen lik 1 pluss 1 over m opphøyd i mt. Det er altså den formelen som vi ser på her, bare at vi har byttet ut m med x. Og da ser vi at den her går nærmere og nærmere et tall. Og det tallet, det blir 2,7. Da ser vi at hvis vi splitter opp året vårt, det ene året vi har, men vi splitter opp det i uendelig antall perioder, eller m antall perioder, og så øker vi det periodetallet m, men det blir større og større, da ser vi at vi nærmer oss 2,7 når vi deler opp året vårt i uendelig mange små perioder. Eksponensialfunksjonen f av x lik e i x t. La oss nå definere eksponensialfunksjonen med grunntall e som er 2,7. Eksponensialfunksjonen f av x med grunntall e er definert ved f av x lik e i x t, hvor x er eksponenten, r et reelt tall, og grunntallet e er 2,7, 1828 og så videre. La oss sammenligne den der med den første definisjonen av eksponensialfunksjonen som vi gjorde i denne videoen, som er dette. Der ser du at vi har en eksponensialfunksjon e i f av x som er lik a i x t med et generelt grunntall, der det er et vilkårlig grunntall a større enn 0, og der vi kan velge a lik 3 eller 5 eller hva som helst. Men spesielt for valget a lik 2,7, 1828 og så videre og så videre, det er en helt spesiell funksjon. Det er en helt spesiell eksponensialfunksjon med grunntallet e lik 2,7, og derfor så spanderer vi på oss en egen slide her nå, at det har en helt spesiell egenskap, blant annet når det gjelder dens deriverte, som vi skal komme tilbake til. Så legg merke til det, den generelle definisjonen av eksponensialfunksjonen her, med vilkårlig grunntall, og dette er et spesialtilfelle av en eksponensialfunksjon, med e lik 2,7 som grunntall her nå. Den er helt spesiell, det skal vi komme tilbake til.